reise meg så jeg kan se om det er noen kommentarer og spørsmål som, som kommer nå før vi kommer inn på neste sida. Ja, du kan ta det. Ja. Ja, er det flere som vil opp i sofaene? Det er også en. Her har vi god plass. For det er jo som vi sa i begynnelsen, at veldig mange av dere som sitter i salen kunne lige så godt ha sittet her oppe. Ja. Hvem vil opp i stolen? Flott. Flere som vil opp. Jan, du ser, vil du sitte her? Jan Sandahl, har du noen kommentarer som du vil? Ja, kommentarer har jeg, men jeg sitter jo godt her. Du sitter godt her. Ja, men gjerne. Er det noen andre som brenner for å få lov å si noe? Jeg har noe fra noen andre som ikke kunne komme. Ja, da kan du komme. Ok, jeg har ikke hils på deg. Hei, hei. Å ja, ok, flott. Men da begynner vi med deg som var først ute. Takk. Går det bra hvis jeg snakker engelsk? Ja, takk. I work for the British Council. I'm the director of the British Council here in Oslo. And so what I'd like to do is just throw out some of the things that are going on in the UK to compare what's happening here. And rather than try and answer the questions, you'll know when some of the things that have been commented here relate to what I'm going to talk about. So I'm just going to, I've got a list of things in the UK that are going on that I think you might be interested in. No particular order, actually. For the first, if you're a company that works with society, you can register yourself as a community-interested company. So you don't need to be an IS or a Stiftelse or something. There is actually something called a KIC, a community-interested company. And that means that you work to make society a better place, so you can go out there and present yourself as a KIC, and everyone knows that you're actually working with social innovation. The next thing is the Social Value Act. This is a piece of legislation that's gone through government. It only went through 2 years ago, or 3 years ago. It was taken up a year ago, and it's now just started this year to go into practice. Social Value Act means that any public procurement, any offentlig anskaffelse, now has a clause in it that says you have to consider social impact. So it's not just price, it's not just quality, but you have to show that you've considered the social impact. And in Scotland, this has gone even further. This has now gone into something called the Procurement Reform Bill. And this actually says you have to demonstrate social impact. So if you are going for a big procurement or a small one, and they've started debundling, as they call it, their public procurement so that small social enterprises can apply for them, you have to demonstrate social impact. So you can win, not on price, but on your social impact. Something else I wanted to mention was the Scottish, there's something called the Social Enterprise Academy. This is an academy where you can go and get a one-day course in what is social enterprise, a one-day course in social impact measurement, or a six-month course where you work with peer-to-peer teaching coming to you and teaching you how to be a better social enterprise. They have been also commissioned to work with the Scottish Government, so it goes right up the top level. They go into schools and they teach social enterprise. They help the school children set up social enterprises. And they say the teachers say this is fantastic. Before, you used to come in and talk about entrepreneurship. Now, the children are setting up their own social enterprises to solve problems like bullying, and other things. And they then have these as sort of legacy, and they pass them on from year to year and share them with other schools. So it's really something the teachers say, this we can do. Entrepreneurship, we didn't want to do, it was all about profit. But social entrepreneurship and social enterprise is going in across 500 schools now across Scotland. We mentioned briefly social impact bonds. There's also something called, instead of public-private partnerships, there's something called public-social partnerships. And this is a new alternative to social impact bonds that in Scotland is working much better. And they say they don't actually want social impact bonds, they want these public social partnerships for big scale social innovation. Partnerships being a key word here. Co-production is the other key word. It's about sitting down together and producing services from the beginning. It's not always tendering. They're getting the big commissioners of the public services to sit down with social enterprises from the beginning and design the services. SendScot is, for example, it's a big network that supports new startups in social enterprise and social entrepreneurship. You can now, if you want to buy social,
you can go to this network and say, we want to buy from a company that works this way. And you can either go to a regional geographic one, so if you're in Edinburgh, I want to work with a social enterprise, you can say there, or you can go for health, youth, culture, whichever area, topic. And they will help you find the right person, help you start up if it doesn't exist. Social Enterprise UK is the lobby membership organisation that lobbies for change in this in the UK. It's a huge membership now, and it has huge campaigns like Buy Social instead of Buy Local or whatever. You can do Buy Social now, and you see this on lots of shops. And they are just starting something called Social Enterprise International, and they're looking for other people to join in and co-own the whole international movement of social enterprise. Big business is in this. We're going hopefully back to the UK later this month to the House of Commons cross-party meeting, where people like PricewaterhouseCoopers, big business, will also be there, talking with the MPs, with David Cameron's writing on this. The Scottish Government are trying to make Scotland the best place to be a social entrepreneur. This is a whole ecosystem. Yes, it comes from grassroots, but it's also coming from the top. They're bringing in new tax relief systems in the UK, so if you work for a social enterprise, you pay less tax. And they're bringing in things saying community benefit clauses. So in local housing schemes and things, you can put in a community benefit clause. So nobody can come in and leave without leaving some sort of benefit for the community. You can't just come and clean up all the rubbish or whatever it might be without employing an apprentice or leaving some sort of learning thing in your community. So these are just some of the things that are going on there. Why I'm particularly up to date on them right now is that we've been working with Husbanken, Oslo Kommune, Miljøverndepartementet, looking at how some of this might be able to come back and be taken up into the social bolig schemes, because housing estates are a really good place to start with local employment and getting little social enterprises going. And not only starting up, but spinning out. And that's the other thing that hasn't really been mentioned here, that lots of them in the UK are spinning out of the social of the public services rather than starting up from new. They're people in the public sector that desperately want to do something new. They set it up and then they spin out and set up services. So that's just very fast, a huge overview of what's very going on. Very interesting. I hope you listened. And also, I speak so fast, sorry. But the other thing is, we are here. The point of the British Council is to swap experience between different countries. And so we are here, and if people want to use us and the resources, then please do get in touch with me. I'm Sarah Prosser, is my name. And especially in the next few months, up till Christmas, we want to work quite fast and do quite a lot till Christmas, so please do get in touch if there's anything we can do about building bridges and exchanging mutual experience from Norway and the UK. Thank you. And we have had some good help from the British Council already in Participate Change, so yep. We look forward to it. So, Jørgen, Pantanen. Yes. Can we go back to norsk, egentlig? Ja. Fint. Greit om jeg tar det på norsk. Ja, jeg heter da Jørgen Veiby. Jeg er økonomistudent ved Høgskolen i Oslo. Og i sommer så møtte jeg en fyr som heter Chris Klemetvold, hvor han fortalte om noe som heter Panterne, som kanskje en del har hørt om her. Panterne gir arbeid til tidligere rusavhengige ved at de henter glass, metall og pant hos private husstander. Og Chris drev det selskapet her i 2 år i Trondheim, med det resultatet at han til slutt jobbet med 2 tidligere rusavhengige. De klarte å få nesten 200 kunder der oppe, og resultatet ble at han ene fikk seg jobb videre på ICA og er nå tatt ut til å bli en av ledertalentene i ICA. Mens han andre, han sprakk, dessverre. Han lever veldig fint i dag, men han er på en måte på et litt annet plan. Og det som skjedde for Chris i Trondheim da, når de to gutta forsvant, var at han hadde bygd en litt for smal organisasjon rundt seg, litt for få folk til å komme inn i Panterne og på en måte fortsette ferden. Da. Så at for Chris så ble det veldig mange baller i lufta. Han var den eneste som virkelig dro dette rundt, og han hadde 180 kunder han måtte betjene i tillegg til å skaffe midler til neste års drift og så videre. Så ble det rett og slett for mye for ham. Så han la ned Panterne i Trondheim i sent 2012, flyttet til Oslo,
fått seg en vanlig jobb her, og så holdt litt foredrag om panterne, og da var jeg på et av de foredragene. Synes dette var en veldig god idé, og ble litt skuffet når han kom til det punktet hvor han fortalte at panterne ikke lenger fantes. Så sa han samtidig at han hadde fortsatt veldig tro på ideen, og hadde lyst til å starte opp igjen, men han måtte bare få med seg de rette folka. Så tok jeg kontakt etter å ha tenkt på dette her i to uker, og jeg synes det bare ble en bedre og bedre idé jo mer jeg tenkte på det. For det gjerne sånn at hvis du hører en god idé på kvelden, så er den ikke like bra morgenen etter. Men for meg, etter to uker, så var det fortsatt en veldig god idé, så jeg tok kontakt med Chris, og vi tok en prat og bestemte oss for å prøve å kjøre i gang i Oslo, basert på de erfaringene han satt med fra Trondheim da. Så det har vi gjort, så en av de første tingene vi definerte som sånn kritiske suksessfaktorer for å lykkes her nede, var å sette sammen et team som kunne jobbe på det her. Fordi dette er frivillig arbeid, man tjener ikke noe penger på det, og så videre, så man må klare å fordele arbeidsoppgavene kanskje, sånn at det ikke blir for mye på en person. Så vi hadde en stor kampanje hvor vi rekrutterte inn folk, og nå er det vel en måned siden vi banket inn da det gründerteamet som skal jobbe for å starte Panteren Oslo. Det består av 7 personer med et aldersspenn fra 20 til 51, med svært ulik bakgrunn. Disse skal da jobbe for å få på plass Panteren Oslo. Tjenesten som panterne leverer er henting av glass, metall og pann hos private husstander, der de betaler, vi er ikke helt sikre på hva det skal koste enda, men rundt 99 kroner måneden. Hvor du da setter ut avfallet, enten det er under trappa eller bak søppelkassa, og vi kommer da og henter det, sender en sms kvelden før om at du må huske å sette ut. Så kommer vi, eller altså de tidligere rusavhengige, en bil, henter avfallet ditt og kjører til de stedene det skal. Fordi vi har funnet ut, og vi har tall fra Oslo kommune, på at dette er en greie som folk ikke har veldig gode rutiner på. 50% av glass og metall havner rett i restavfallet hjemme hos folk. Og det begynner å bli litt sånn i Norge at sånne oppgaver som å ta med seg avfall og stå på Kiwi og pante flasker og putte disse vinflaskene i glassdunken som du ikke helt vet hvor er, det er en ting du ikke har så lyst til å drive med selv. Så hvis du kan sette den oppgaven til noen, og da til et bedrift som Panterne, så er det en bra greie. Så vi, i tillegg til at du da har tidligere rusavhengige som når de skal ut på arbeidsmarkedet ikke får noe tilbud, fordi arbeidstaker da ser at ok, du har et ganske stort svart hull i CV-en din her, så vi velger heller noen andre, så fører det ofte da til at disse menneskene havner tilbake i de vanlige miljøene som de pleide å banke i før, og det er noe vi har lyst til å gjøre noe med da. Tilby de en mulighet til å vise at de duger, gi dem reelt tillit og ansvar som ikke NAV kanskje er så god på å gi, og gi, på en måte gi hjelp til selvhjelp da. Så vi sier jo at vi ansetter ikke folk for å hente glass, metall og pant, men vi henter glass, metall og pant for å ansette folk. Så det er det vi driver med. Flott, spennende. Bitten, vi begynner å nærme oss slutten der, så vi er veldig raske. Jeg skal komme med nødskrik fra en blå sofa, og det er det kommer fra Facebook, fordi at vi driver veldig mye med deling. Og her er det en som heter Trude Sløtteland, hun bor i Bergen. Hun driver noe som heter Impulssenteret, og hun skriker ut følgende. I regjeringserklæringen kommer det frem at regjeringen ønsker hjelp fra frivillige og sosialentreprenører til å løse velferdsoppgaver. I en tid hvor arbeidslinjen har stått sentralt, er det mindre plass for frivillighet enn før. All den tid alle i arbeidsfør alder skal være jobb. Det baner vei for sosialentreprenøren, som skal gjøre samme type arbeid, men som levevei. For at dette skal være mulig, må forholdet ligge bedre til rette for at flest mulig skal våge å satse på sosialt entreprenørskap. For i dag så er det nada virkemidler, ikke eneste. Sosialt entreprenørskap er å bane vei og være først i et landskap hvor det ikke er vanlig å tjene penger. Det krever utholdenhet, kreativitet og tålmodighet i
tillegg til hardt arbeid. Det innebærer å ta en risiko. Og ta sjansen på at man ikke tjener penger på mange år. Jeg kan skrive under på det. At man tåler å være fattig, og at man mangler et etablert nettverk. Og det innebærer å miste alle sosiale rettigheter, for det finnes ingen sosiale rettigheter. I hele min karriere, når det gjelder snakker, så har jeg aldri hatt noe med NAV å gjøre. Hør ikke på seg inn. Dersom man ikke har tjent penger, har man ikke rett på arbeidsledighetstrygd, dersom det ikke skulle gå. Man har ikke rett på sykepenger, og man blir syk, dersom man ikke har en privat sykeforsikring som er knalldyrt. Det var min innskudd til bisetning. Man har ikke rett på sosial hjelp siden man eier et firma. Ved å drive sosialt entreprenørskap gir man avkall på alle trygghetsfaktorene man har i et velferdssamfunn. Dette må det være politisk vilje til å gjøre noe med. Dette mener jeg er kjernen i den sosiale entreprenørskapsrollen. Altså, det nytter ikke å snakke om at man skal lage rammebetingelsene for å være gründer i Norge er veldig dårlig. Og så har jeg en annen som heter Line Heggelund. Hun driver et veldig spennende prosjekt på Villa Solsiden på Revetal i Vestfold. Hun er utdannet hestecoach og bruker empowerment og mestring med hester for barn og unge og innvandrerkvinner. Hun sier, vi trenger en egen post til investeringer til sosiale entreprenører gjennom Innovasjon Norge. Vi har sjelden en feit økonomisk bunnlinje, og er lite attraktive for vanlige banker. Det må være større vilje hos NAV til å tørre å tenke utenfor boksen ved å kjøpe tjenestene våre. Jeg har opplevd å løpe rundt fra kontor til kontor hvor alle heier på meg, uten, men ingen vil si ja. For det er det som er realiteten. Og så er det en annen en som jeg til slutt vil snakke om, og det her heter Jan Myhre i New Choices Bergen. New Choices. Har jo dessverre ikke anledning til å komme bitten. Kanskje du kan ta med dette innspillet fra meg til politikerne. Hva som du vet sterkt pådriver for å få potten jobbskapingsmidler på statsbudsjettet i 1993. Vær snill og ikke ta potten jobbskapingsmidler til SE-midlene. Øk begge pottene betydelig, og sørg for å fordele jobbskapingsmidlene slik de den gang var ment fordelt, nemlig til noen få større prosjekter av nasjonal interesse. Tydelige meldinger. Ja. Og politikeren skriver for harde livet. Så har vi Jan, du skal få det siste ordet før pausen, og du har jo forsket på dette lengre enn de fleste av oss har vært aktive, eller mange her har vært med i sosialt entreprenørskap. Takk, jeg trenger bare 2 minutter og 17 sekunder, og så er det kaffe etterpå. Det er veldig interessant også å høre debatten i dag, og jeg kjenner igjen veldig mye av det fra tidligere. Det er bare det at det er andre mennesker, stort sett andre mennesker, som fremfører de samme tunge sukkene. Og man vegrer seg på en måte fra å ville definere hva sosialt entreprenørskap er. Jeg vil påstå at 60-70% av de som blir spurt om hva sosialt entreprenørskap er, har en veldig vag oppfatning om det. Det er til og med gått så langt, har jeg observert, at lærere på høyere studier faktisk fører i pennen at det er ikke nødvendig å vite hva det er. Kan vi ikke bare sette i gang med sosialt entreprenørskap? Noen definerer det og sier at det handler om å gjøre sosialt godt, og at man skal bruke forretningsmessige prinsipper. Og dette med forretningsmessige prinsipper, det er veldig viktig, og vi har hørt i debatten i dag. Noen ganger så skal man ha profitt, og noen ganger skal man ikke ha profitt. Men det er åpenbart at forretningsmessige prinsipper, det betyr å gå med overskudd. For går du ikke med overskudd, så er det ikke et forretningsprinsipp. I alle fall ikke et som er holdbart. Samtidig så er det slik at forretningsprinsippene fungerer jo på et marked. Og på et marked så må det være mange tilbydere, slik at det blir konkurranse mellom de som produserer sosiale goder. Og det skal helst være mange kjøpere. Men de eksemplene vi hører om, så er det som regel bare én tilbyder innenfor sitt område. Og man ønsker jo egentlig bare å være alene og slippe konkurranse. Det er jo ikke forretningsprinsippet. Og så klager man over at staten ikke er flink nok til å kjøpe, og så er man vanskelig for å finne private kunder. På den siden er det også monopol. Så man er veldig ivrig da, man har plukket til seg at det skal være forretningsprinsippet, men samtidig så ønsker man det ikke.
så det et stort dilemma, synes jeg nok, for politikerne. Skal de bevilge penger til aktiviteter som vi da kaller sosialt entreprenørskap, som ingen egentlig hverken kan eller ønsker å definere hva for noe? Da det jo slik at det jo tross alt skattebetalernes penger vi skal bruke. Og i et sosialdemokrati så skal alle ha likhet, og vi satser på rettferdighet. Og rettferdigheten skjer i første rekke gjennom fordeling av penger og byrder. Men det blir jo kontroversielt hvis man da skal bevilge over statsbudsjettet millioner av kroner til noen få utvalgte, hvor kriteriene for bevilgning er svært unøyaktige. Og hvor hensikten i det lange løp er at de skal gå med profitt. Med andre ord, bygges opp en privat formue. I et sosialdemokrati så kan vi jo ikke ha regjeringer som begunstiger sine venner eller et fåtal utvalgte, slik at de på relativt kort tid kan bygges opp enorme formuer. Det passer jo ikke inn i en sosialdemokratisk tankegang, hvor man bruker skattebetalernes midler. Så har vi dette som jeg har kommet til å kalle sosialentreprenør Kirkegården. Vi har altså ikke diskutert de negative sidene med denne aktiviteten som har pågått i snart 10 år her til lands. Men i løpet av disse 10 årene så det hundrevis, kanskje tusenvis av mennesker som har kommet på møter som dette, stilt opp på kurs, fått sine bachelor- og mastergrader og satt i gang. Men så har det jo vist seg at de lovnadene man har fått på studiene og på NAV og hvor det måtte være, at hvis du etablerer deg som sosialentreprenør, så kan du få eget arbeid og så kan du lykkes med det. Disse menneskene har da erfart det motsatte. Og jeg er ganske sikker på at det er veldig mange ganger flere mennesker som har møtt en ubehagelig skjebne i dette løpet. Og de har da havnet på sosialentreprenørskapets kirkegård. De har mistet troen på seg selv, på utdannelsen sin og det de har holdt på med. For de har nemlig ikke lykket. Det er veldig vanskelig å lykkes i dette. Når det gjelder det tradisjonelle entreprenørskapet, man har altså vanskeligheter for å se forskjell mellom business entrepreneurship og social entrepreneurship, så vi ikke spesielt flinke i Norge når det gjelder forretningsmessig entreprenørskap. Vi kunne selvfølgelig vært langt flinkere der, for der har vi en lang tradisjon. Og vi har gode utdannelsesinstitusjoner og et lovverk og et regelverk, så der det jo tilrettelagt. Dette med sosialt entreprenørskap noe nytt. Vi har ikke lang tradisjon, vi kan ikke spørre besteforeldre om hvordan de gjorde det, for de har ikke holdt på med det. Så det mye vanskeligere å lykkes her, samtidig som det et nytt område. Det gjør jo at sosialt entreprenørskap enda vanskeligere å komme inn på. Og til slutt, jeg kunne holde på ganske lenge, det skal jeg ikke gjøre, for nå har vi ikke mer tid, men det forslag veldig ofte om at man skal gi penger og økonomiske fortrinn gjennom skatt eller moms eller hva det måtte være, til disse som da utpeker seg selv til å være for sosiale entreprenører. Vi kan si det slik, gi oss penger. Vi bryr oss ikke. Vi har rettigheter. Det den ene siden som man alltid hører i de skandinaviske land. Hvis man reiser rundt i verden i de fattige land, så hører man et annet vers. Fortell oss om prosessen som leder til fattigdom. Hvorfor vi fattige, og hvorfor de andre rike? Fortell oss om den prosess. Undervis oss i hvordan vi kan empower oss selv, slik at vi kan bli flinkere og løfte oss opp av fattigdommen. Det altså en helt annen vise. Og det kanskje klareste uttrykk, det når man ønsker å få borgerlønn for å drive som selvoppnemt sosialentreprenør. I et demokrati som vårt, så har vi altså et politisk system, og vi har et byråkrati. Og byråkratiet den hånden som utfører de ordre og beskjed som det politiske flertall har gått inn for. Vi skal jo ikke ha et privat byråkrati som går parallelt med det offentlige byråkratiet. Hvis man skal ha sosialentreprenører jobbende 100% for staten, så deres plass i byråkratiet, og ikke på en parallell bane ved siden av. Jeg tror vi kan stoppe der. Ja, det var noen tankekors fra Jan Sandahl. Jeg behøver ikke sånn der, for jeg har. Men jeg tror det, før vi tar pause, og det blir anledning til å komme med kommentarer fra salen også, så
så vil jeg jo tillate meg å si en ting som et tankekors, og som du for så vidt var inne, du kalte det selvutnevnte sosiale entreprenører, og det tror jeg ekstremt viktig, at man ikke definerer dette som hvem som helst kan kalle seg sosiale entreprenører. Dessverre er det jo litt sånn det har vært i en periode, og sånn er det med enhver ny trend. Med en gang noe er litt inn, så vil veldig mange definere seg innenfor det, og det er det ingen som har... Det er ikke til fordel for sosialt entreprenørskap i det hele tatt. Så det tror jeg vi er enige i. Mm. Ja. Ja, ikke sant? Mm. Yes, Truls. Ja, kom inn her og hent en... Jo, men du skjønner at dette ble filmet, og hvis ikke du snakker med den, så kommer det ikke inn på filmen. Ja, altså jeg må si at jeg dypt uenig i noe av det siste som ble sagt her. For det første så er det å si at man er selvutnevnt, altså en hvilken som helst entreprenør er per definisjon selvutnevnt, så jeg skjønner ikke hvorfor du skal legge en sånn negativ betydning på det. Så det for meg så høres det ut som litt gammelmannstenkning det du holdt på med. Og det er så synd å høre at du på en måte sier at man snakker om å byråkratisere private næringsliv. Det er etter min mening en stor, vesentlig misforståelse du da gjør. Når du tenker at hvis man starter opp og prøver å få til noe, så er man jo avhengig av at man er villig til å tenke nytt. Så det at det finnes mange definisjoner på sosialt entreprenørskap er positivt. Det at det er mange som ønsker å gå i gang med det er positivt. Og så har det aldri vært sånn at alle som prøver noe lykkes, og det kommer jo ikke til å være her heller, men det er jo ikke samfunnet taper jo ikke selv om en prøver noe som man ikke lykkes med. Tvert imot så forsøker man da kanskje å justere, og så kanskje man får til noe i neste sving. Så det at man feiler betyr at man har feilet, er feil. Hvis jeg får lov å si det sånn. Og det er kanskje det største problemet med dette her. Og det er etter min mening også det største problemet med det som er byråkratiet. For i byråkratiet, så vet, og det vet du sikkert godt, for du har jobbet og kjenner det gjennom mange år, at der blir man jo ikke belønnet for å ta risiko. Tvert imot så blir man belønnet for å gjøre det trygge valget. Og da vil jo det å gå for noe som er litt nytt, og som kanskje en gang ikke definisjonen finnes i Aschehougs leksikon fra 1980-tallet, er skummelt. Men sannheten er at innovasjon, jeg sitter som generalsekretær i noe som heter Innovation Forum Norway, der er 80 av Norges beste virksomheter medlem. Vi klarer ikke å bli enige om hva ordet innovasjon betyr. Det finnes 140 definisjoner av innovasjon, og i hvert fall 20 av de er helt utmerkete. Så hvorfor skal det ikke være mange definisjoner på sosialt entreprenørskap? Og så vær så snill, stryk det der selvutnevnt som at det høres ut som man er en charlatan. Det er jo ikke mulig å være entreprenør uten at du er selvutnevnt. Jeg tror vi avslutter her nå og tar pause, og dere kan takk for ditt innlegg, og jeg kan bare supplere, du snakker om leksikon fra 80-tallet. Du vet hva som står om gründere i leksikon fra 80-tallet. Ja. Det er jobbere som er ute etter unødig profitt eller et eller annet sånt. Så da tar vi en pause.